Så var det en arbeiderpartipolitiker, ganske sentral sådan, som på et litt tidlig tidspunkt har sagt til deg at det spiller ingen rolle om du har rett, det vi som har makten. Nå har dere sittet i regjering sammen en stund, hvordan går det? Dette en, jeg kom jo inn som en ung stortingsrepresentant i 89 og rett inn i finanskomiteen, og der satt jeg i 8 år, sammen med blant annet Karl-Erik Schjøtt-Pedersen. Han, jeg har fortalt om denne episoden og forberedt den på at den står i boka. Jeg mente at han var meget sterkt preget av Finnmark Arbeiderpartiet, som jo hadde hatt rent flertall i alle årene etter krigen, og ikke var spesielt opptatt av å bygge allianser. Og så var det en eller annen episode hvor jeg sa til han, vet du hva, du vet at jeg har rett. Du vet at SV har rett. Og så sier han, det spiller ingen rolle for vi har makt, altså. Og da var det ikke stort jeg fikk gjort for det. Bortsett fra at jeg gikk til frisøren og farget håret. Så jeg var mørk i 3 uker, og det var et fryktelig syn. Det står bildet stort i boka. Så jeg måtte tilbake igjen til frisøren og si at dette var et veldig dårlig eksperiment. Og hvis du sitter 3 timer og bleker håret, da er du... Da er du vaksinert mot det. Da går du for makta, for å si det sånn. Men det har gått greit i regjeringen senere samme forsøk, var det jeg prøvde å spørre om. Ja da, det riktig. Det da han kom jo inn som statssekretær, det var høsten 2006. Ja. Rett. Ja, det er noe sånt. Noe sånt. Ja. Og det var jo på et tidspunkt hvor Åsla og Jens og jeg hadde brukt hver mandag til langt på natt, og hver torsdag til langt på natt i underutvalget, om smått og stort. Og da var det et helt riktig tidspunkt at vi forstod at vi må delegere noe av dette. Og det, så han ble en avlastning for oss alle sammen.